Herlig. Da vi i gang igjen. Litt om øvingsopplegget. Jeg kommer til å endre innlevering og utleveringsdato fra mandag til onsdag. Jeg synes onsdag er en litt bedre dag for den type ting. Så neste øving legges ut nå på onsdag. Skal oppdatere den øvingsplanen som ble lagt ut også. For der var det alltid mandag. Men jeg synes det passer bedre med onsdag, rett og slett. I tillegg så kommer jeg til å skrive på selve øvinga, innleveringsdato. Det var en student som påpekte det. Det er smart. Jeg sitter og lurer på en ting. Har dere erfaring med Excel? Har dere hatt et kurs som der dere jobber med Excel? Jeg vurderer nemlig å ta med Excel i en oppgave da, hvor man skal i prinsippet lage en modell, og etterpå så skal man skrive den modellen inn i Excel da. Jeg tror jeg kommer til å ta den som en sånn frivillig oppgave da, i øvingen. Så man har ikke nødt til å gjøre det, og det er heller ikke eksamensrelevant. Men jeg kan jo gi en liten sånn, type what-if-analyse, hvor du kan putte inn litt data, og så ser du da hvordan for eksempel kostnadene endrer seg, og hvorvidt man har brutt noen av føringene eller ikke. Da. Ok. Sist gang så begynte vi, ja, vi holdt på med aggregert produksjonsplanlegging, som vi husker er en strategisk planlegging. Sant? Vi planlegger ikke reelle produksjonsplaner, men vi ønsker å få svar på litt mer sånne type strategiske spørsmål, som for eksempel bruk av overtid og lager på overordnet nivå. Kan også innebærer nye ansettelser, eller permitteringer, men også innleid kapasitet kan også benyttes. Brunvoll for eksempel, de leier inn typisk om sommeren, når vi har fellesferien, så blir det jo få folk, og da må de ha inn ny, for de vil gjerne ha produksjonen rullende hele tiden, ikke sant? I tillegg så kan man legge inn skift, om man skal kjøre ett skift, to skift eller tre skift i den perioden man ser over. Da. Vi la til et par ekstra moduler rundt den modulen der, aggregert produksjonsplanlegging. Og spesielt ser jo da finans. Sant? Vi får finans, typisk rundt budsjettering, HR-avdelingen, har behov for å ha disse dataene her. I tillegg til ledelsen selvfølgelig. Men også markedsavdelingen på andre siden er veldig knyttet opp mot denne planleggingen. Og det ser vi fordi det er en sånn toveis kommunikasjon mellom dem. Aggregert produksjonsplanlegging gjennomfører både styring, det vil si altså fra dag til dag, vi følger endringene, og det gjøres via en såkalt salgsplan, hvor faktiske salg tikker inn. På den andre siden så har vi også den operasjonelle planen, som er på en måte resultatet fra aggregert produksjonsplanlegging. Den sendes ned til masterproduksjonsplanlegging, hvor vi skal da disaggregere
familiene i reelle produkter, som faktisk er en produksjonsplan. Så det blir det nederste leddet. Vi begynte å se på et case for Glamox. Hvor vi skal lage en modell for hvordan vi kunne simulere et typisk planleggingsproblem på aggregert nivå. Så vi antar vi har to familier produkter, familie A og familie B. Og vi begynte med å definere data, ikke sant? Sånn som vi skal gjøre, for vi skal gjøre dette her systematisk, så vi skal alltid definere dataene først. Det innebærer at dere gir et symbol til datastørrelsen, gjerne med indekser, som forteller hvilken type produkt det er, og eventuelt hvilken periode vi ser i. Og det første vi fikk vite var at det fantes en etterspørsel, og det var på halvårsbasis. Så vi har en for første halvår og to for andre halvår. Og så bruker vi notasjon A for å referere til produkt A, da, og B for å referere til produkt B. Så her definerte vi datastørrelsene for etterspørsel. Og vi har krav om at etterspørselen skal oppfylles. I tillegg så hadde vi lagringskostnader. Har jeg skrevet dem opp? Det ser ikke sånn ut. Jeg tror jeg hoppet over dem. C, A er lik 10. Og C, B er lik 20. Var det rett notasjon i forhold til forrige gang? Ja, bra, fint. Og det er viktig å ta med lageret, fordi at lageret er et middel for å unngå overtid. Ikke sant? For vi kan flytte produksjonen fra en periode til en annen. Så vi husker at den siste perioden der er et problem, sant? For der kunne vi tenke oss at vi hadde en større ordre inne. For eksempel leveranse til til en oljerigg, for eksempel. Og da kan man håndtere den på forskjellige måter. Man kan bruke overtid, ikke sant? Og bare jobbe mer, så får vi laget flere, sant? For hvis du husker i forrige time også, akkurat etterspørselsdataene kan vi skrive opp sånn, forresten. I tillegg, bare som en slags kopi, som en sånn tabell. Led A. Led B. Led 3. Nei, 4. Bra. En. Halvår. To. Fire. 300. 300. 800. Så vi husker det at hvis vi regner ut hvor mye kapasitet vi faktisk trenger i hver periode, dersom vi antar ingen lager, altså dersom vi antok just in time, så vi da at vi får faktisk en sprekk i andre halvår. Den pluss den, altså det vi må produsere i andre halvår, overgår det vi har kapasitet til. Så vi har et faktisk problem, sant? Og det problemet vil da spre seg som en kostnad. Og den kostnaden kan enten være overtid, eller så kan den være lager, sant? For vi kan kanskje flytte litt herfra over til første halvår og overlagre. Fordi at her har vi kanskje litt rom for. Her har vi mulighet til å... Her har vi litt fri ledig kapasitet, sant?
Så vi har jo estimert kapasiteten her. Det er 4000 og 6000 i antall timer. Så måtte vi ha bearbeidingstida for hvert produkt. Produkt A tar 5 timer, produkt B tar 6 timer. Så selv om de er sannsynligvis relativt forskjellige produktene, sant? For man ser jo det at lagerkostnaden er ganske forskjellig, så selv om produktene i prinsippet er ganske forskjellige, så er det ikke i gjennomsnitt så veldig mye dyrere, så tar det ikke så mye lengre tid å lage produkt B enn produkt A. Det kommer jo an på maskinvaren. Så derfor må vi ha med lagret, ikke sant? For lagret er en måte å unngå overtid, eller omvendt. Så det er dette her vi skal prøve å finne ut. Vi skal prøve å finne ut, skal vi lagre, eller skal vi bruke overtid? Og i så fall, hvis vi skal lagre, hvor mye skal vi lagre? Og overtid, hvis vi har overtid, hvor mange timer overtid skal vi ha? Vi har fått en føring fra finans om at vi har lov til å bruke et visst antall overtidstimer totalt sett. I første kvartalet 200, i andre kvartalet 600, så finansavdelingen har tatt høyde for det faktum at de vet at det finnes en salgsorder i andre halvår, og dermed har økt muligheten for overtid. Så det kommer da som et sånn policy fra toppen. I tillegg, siden vi har lagret, så må vi ha initielt lager. Det skriver vi med null foran. I nullte periode er det vi tenker da. Det er da inngående lager. Lager vi har når vi starter første halvår. Altså 1. januar. Sammen med produkt B, så vi har 100 enheter fra før, og vi har 50 enheter fra før. I tillegg så sa vi at når vi går ut av året, så skal vi ikke sitte igjen med noe på lager. Så dette her er da sluttlagret. Så hvis dere tenker dere en sånn Excel-ark nå, så er jo dette her typisk sånn data i Excel-arket, hvor dere skal da punche rett inn tallene, ikke sant? Ok, og så begynte vi på variablene. Så med størrelser vi kan rett og slett representerer beslutninger som vi kan endre i løpet av planleggingsperioden. Og antall enheter som må produseres er en åpenbart størrelse og representerer også da den operative planen, altså produksjonsplanen. Så hadde en først og så A, eller A først og så en? En av. X, en. Så legg merke til at dette er sånn typiske valg da, som dere i prinsippet kan gjøre selv. Sant? Og man må følge. Det vi forventer er at man er konsekvente. Så om dere hadde skrevet B først og så tallet 1, det er egentlig akkurat det samme. Bare man er konsekvente. Så den første indeksen står for hvilket halvår det snakker om, og den andre indeksen står for hvilket produkt vi snakker om. Disse indeksene som vi snakker her nå, de blir viktige. For hvis dere husker litt tilbake til det der noe lokaliserings-case, altså når vi har drevet ressursplanlegging, så blir det fort veldig mye, og vi har behov for å bruke indeksnotasjon, bruke det der noe summetegn og så videre, ikke sant? Og da er det viktig å ha indeksene i orden. Så tenk alltid, lær dere på tidlig tidspunkt å tenke med sånne indekser i hodet. Lær dere det på tidlig tidspunkt. Det refererer til hvilken størrelse vi snakker om.
I tillegg så er jo det at vi skal jo, vi har jo en maksgrense på overtid, men vi skal jo bestemme hvor mye overtid vi faktisk kommer til å bruke. Så det er variabler. O1 og O2. Overtid i første halvår, og overtid i andre halvår. Brukt. Det vi vet er at de to der kan ikke overgå 200 og 600, eller noe vis. I tillegg så må vi da bestemme hvor mye vi kommer til å ha på lager. Og da snakker vi om overlagring fra en periode til neste. Så vi lager jo fra første periode til andre periode. Rent i prinsippet så er det jo, blir jo det en slags gjennomsnittslager, men vi ser bare midten av halvveis i året, hvor mye har vi på lager akkurat 15. juli for eksempel. Og det er den her, defineres ved I1, og det er bare én, sant? Vi har bare én overgang. Hadde vi hatt flere perioder, så hadde vi fått flere lageroverganger, ikke sant? Hadde vi hatt fire nå, hadde vi sett på kvartal i stedet for. Hint, hint, typisk øving. Så ser vi på kvartal i stedet for nå, så må vi ta I1, som er overlagring fra første til andre periode, men så må vi ta med fra tredje til fjerde kvartal også, ikke sant? Og fra andre til tredje, og fra tredje til fjerde, så det blir tre variabler. Men i det caset her så ser vi på halvår, og vi har bare én. Ok, da er vi up to speed, der vi var sist gang. Kan si, nå har jeg alltid sagt at man skal gjøre føring, men man kan like godt gjøre hvilken rekkefølge man tar de to neste punktene i en modell, er litt hip som happ. Jeg har lyst til å starte med målfunksjon. Så nå har vi kommet på step 3 da. Jeg vet de tok føringer der, men av og til om man tar målfunksjon eller føringer, det er egentlig det samme. Det som er viktig er at man gjør det i denne rekkefølgen her først. Ok, så vi skal bestemme målfunksjonen. Så hvis vi skal skrive opp den funksjonen med ord, hvordan ville det blitt? Jo, totalkost er lik. Hvor mange typer kostnader har vi? Hvor mange typer kostnader har vi? Ingen som har en formening. Hvilke type kostnader har vi? Vi skal veie to kostnader opp mot hverandre, sant? Vi har lagerkostnad, og så har vi overtidskostnad. Enig? Summen av de to kostnadene er den totale kostnaden. Så vi har lagerkost pluss overtidskost. Legg merke til en ting. Hvor er selve produksjonskostnaden enda? Altså dette her er jo bare hvor mye det koster å lagre, sant? Og denne her sier hvor mye det koster å ha ekstra overtid. Men hva med selve produksjonskostnaden? Hvor mye koster det å produsere én enhet, sant?
Så hvis vi selger den lysearmaturen oppi her for 2000 kroner, hvor mye koster det å produsere den? Jo, det koster 1000, ikke sant? For Glamox. Det er også en kostnad, er dere enige i det? Hvorfor har ikke vi med den kostnaden her? Hvorfor har ikke vi med pluss produksjonskostnader? Altså selve enhetskostnaden. Det vil da for eksempel inkludere råvar, altså råmater, altså komponentene. Sant? Innkjøpskosten for komponentene er ikke med. Og så den er noen midler kostnaden for strømbruk og maskinbruk og så videre. Den er ikke med. Hvorfor er ikke den med? Synes dere? Det er viktig å være klar over her, før vi går videre. Hvorfor er ikke enhetsproduksjonskostnaden med? Hvor mange skal vi produsere? Hvor mange lysarmaturer skal vi produsere? Vi er tvungne, sant? For vi har sagt at etterspørselen skal oppfylles, enig? Så vi kan bare summere dem her. 400 må vi produsere. Pluss 300 av dem må vi produsere. Det er 700, sant? Pluss den er 1000. Pluss den er 1800, sant? Så bare en digresjon her. Må produsere 1800. 11 av den og 700 av 1100 av den og 700 av den, sant? Så kan vi endre på det tallet der? Er dette en beslutning for oss? Det er ikke det, ikke sant? Så den kostnaden, la oss nå si at vi har en enhetskostnad på, la oss tenk tilfelle bare, jeg har ikke skrevet opp den, men tenkt. La oss si at A, enhetskost, er 1000. Og at B er 2000. Typisk så er det komponentene som vi handler inn fra noen andre igjen, sant? Leverandører, men også litt sånn bearbeidingskostnaden. Så la oss nå si at vi har de kostnadene der. Jo, totalkosten blir 400 pluss 700 for A, det er 700 stykk, ganger 1000, sant? 700 000 koster det å produsere A-produktene, sant? Mens for B-produktene så er det 11 ganger 2000, så det er 2200. 2.200.000 koster det å produsere B. Det er de to kostnadene vi får, sant? Produksjonskostnadene. Kan vi endre den? Har vi noe påvirkning på den kosten? Nei, vi har ikke det. Så det er ikke en beslutning for oss. Det er satt. Det er gitt. Det er gitt i det øyeblikket ledelsen sier at ja, vi skal oppfylle all etterspørsel, sant? Når de sier det, da har vi nødt til å produsere antallet her. Vel, da er den kostnaden gitt, kan ikke endre på den. Da er ikke det vits å simulere på den heller. Da er ikke det vits å snakke om what if, ikke sant? For den kosten er den samme, no matter. Så det å ta med den her, pluss, hvis vi tenker, pluss en produksjonskost da, gir ikke mening, for den der er totalt sett 2,9 millioner. Det er bare et fast tall. For det er da summen av den og den ganger med etterspørselen. Så den er 2,9. Kan ikke gjøre noe med den. Den er der. Da er det ikke vits å ha den med heller. For vi er ute etter å finne best mulig totalkost. Så det tallet, det er ikke finans ute etter å få. For de har det allerede. De ønsker å få den og den. For den har de ikke svaret på enda. Ser dere poenget? Så det er litt viktig å huske det. At
Så den tar vi ikke med per nå. Ok, så la oss prøve å uttrykke den kostnaden her ved hjelp av variablene våre og dataene våre. Det er alltid oppgaven, sant? Uttrykk målfunksjonen ved hjelp av variablene og dataene. Hvis dere nå ikke er i stand til å uttrykke målfunksjonen deres, så må du gå tilbake igjen her og se om skal jeg definere noe på nytt igjen. Kanskje den datastørrelse mangler. Kanskje den variabel er definert feil. Når vi gjør den type modellering som dette i en bedrift, så gjør vi oftere at vi kommer hit og så, oi, svarten, det har jeg ikke tenkt på. Så må vi gå tilbake igjen hit og gjøre endringer hele veien. Sånn er det man forfiner modellen, sant? Får den til å bli mer og mer riktig. Så lagerkostnaden, de er her. Så vi har jo, ja, jeg glemte det at det vi må ha for hvert produkt, ja. Vi har to lagervariabler. En for produkt A og en for produkt B. Vi kan lagre både A og vi kan lagre både B. Så først så har vi det at vi lagrer en A, ikke sant? Det er antall enheter lagret. Og da må vi da gange den med lagringskostnaden for produkt A. Det er 10 per enhet. Så bruk gjerne symbolene først. C, A. Den er da 10, sant? Pluss CB. Og der har vi lagerkostnaden. Det er lagerkostnaden. Overtidskostnaden. Jo, vi har et visst antall overtidstimer i første halvår, og et visst antall overtidstimer vi har bestemt oss i andre halvår. Så da tar vi O1 da. Pluss O2. Og da må vi bruke overtidskostnaden. Den er 20 per time. Skriver CO. Og det er overtidskostnaden. Kan vi alltid skrive ut den med tall, da, ikke sant? Med de dataene vi har. Setter vi inn for A, så blir det 10. I1A pluss 20 I1B pluss 20 O1 pluss 20 O. Synes dere dette gir mening, eller? Ser dere hvordan vi liksom benytter oss av variablene til å definere funksjonen som skal være vår? Så nå kan dere tenke dere at hvis vi hadde hatt et Excel-ark nå, da, så hadde vi satt inn verdier for den, altså vi har laget felter da, for de variablene. Når vi da setter inn de verdiene, så skal vi da få en totalkostnad, sant? Og vi er da ute etter... Vi er ute etter den minste, sant? Vi er ute etter å få den ned. For selv om vi snakker om 20 og sånn, og det er 20, sant, så er det sannsynligvis i 1000, da. Enheten her har jeg ikke sagt noe om. Men det er ikke i kroner. Altså, jo, det er i kroner, men det er ikke bare enkelt kroner. Det kan være i 1000 kroner, for å si det på den måten. Så legg merke til det at når vi har en målfunksjon, så man kunne jo ofte tenkt seg sånn at ja, men jeg kan jo ha flere målfunksjoner. Jeg har jo ikke bare ett mål. Jeg har ofte flere mål. Vel, flere mål, man skal velge en, og de andre kommer som policyføringer.
Ikke sant? For eksempel hvis du får en budsjettføring som sier at ja, samme hva du har, du har ikke lov å bruke mer enn så og så mye. Sant? Kan være en føring. Så man har ett mål, men man kan da sette inn flere føringer for det målet. Så da kommer vi til siste punkt. Og føringer er som regel det vanskeligste, men ikke alltid. Men i tilfellet her så er det Vi har sånne typiske positivitetsføringer. Når det gjelder den føringen, som sier bare at variablene må være positive. Vi kan ikke produsere et negativt antall enheter, sant? I dag produserte de minus tre lysarmaturer. Det funker ikke. Så vi må si at den i hvert fall null eller større, sant? Så X1A er større enn 0, X1B er større enn 0, X2A er større enn 0, ja, større enn eller lik, og X2B er større enn eller lik 0. Enig, det gir ikke meningen at de skal være, være negative. Overtidskostnaden, likedan. Må være større enn 0, kan ikke ha et negativt antall overtidstimer, det gir ikke mening. Men hva med lagret da? Er det sånn at lagret alltid har nødt til å være større enn lik 0? Kan jeg snakke om minus 2 enhet? To lagrede lysarmaturer. Ja, faktisk, altså, det er et triks da. Lagret er det som leverer til kunden, sant? Når kunden kommer og skal kjøpe noe, så er det fra lagret han tar. Så vi gir en sånn... make-to-stock-situasjon. Så hvis vi da tillater at vi kan... Si til kunden at ja, vi har ikke på lager akkurat nå, men du skal få om 14 dager, sant? Den døren der. Eller to dager. Så kan vi operere med negativt lager. En sånn bestilling er da minus 1 på lager. Så vi representerer at vi mangler noe, og det representerer da at vi har en bestilling inne. Kunden venter på det, men han har ikke fått det enda. Og det er jo en policy, sant? Skal vi tillate vi en sånn situasjon, eller tillater vi det ikke? Når vi skal kjøpe iPhone på Leftar, så tillater vi det. Leftar tar imot bestilling, og så må vi vente 14 dager før den iPhone kommer. Det er det vi har opplevd. Og da opererer de med både positivt og negativt lager. Men hvis vi sier det at vi skal ikke ha stockout, det vil si det skal aldri være tomt på lager, så betyr det at lagervariablene har kun nødt til å være positive, og vi kan ikke ta imot bestillinger i den forstand. Har vi det ikke på lager, så har vi tapt salget, betyr det. Så i dette caset her, så i-variabelen er viktig. Der tar vi et faktisk valg. Og da skriver vi da ingen, vi kaller det gjerne for stockout. Så jo, hvis det i oppgaven står, vi tillater ingen stockout, så betyr det med andre ord at lagret har nødt til å være positivt eller null. Det kan ikke være negativt. Står det derimot i oppgaven at vi tar imot bestilling, så skal vi tillate variablene å være null. Nei, å være negativ også. Disse heretter heretter
så antar vi alltid, dette er for enkelhets skyld, at variabler er større enn eller lik null. Hvis ikke påpekt noe annet. Så det betyr med andre ord at hver gang vi definerer sånne variabler som dette her, så antar vi at de er større enn eller lik null. Så vi slipper i prinsipp å skrive opp disse føringene der som sier at de skal være større enn lik null. Slipp å skrive det opp, for det tar jo litt tid, og det er nesten alltid sant. Men dersom vi for eksempel tar imot bestilling, så skriver dere da positivitet, og så skriver dere kun at den kan være kan både være negativ og positiv. Kan hoppe over de der, for det antar vi som en konvensjon. Det gjør det, da slipper vi å skrive på alle de der noe positivitetsføringene eksplisitt. Nå skal vi kikke litt på føringene. Er det noen som vet sånn cirka hvor mange typer føringer da, vi har? Husker dere at vi hadde en slags inndeling av føringer, altså sånn type føring, sant? Skal vi ta en liten recap på det? Vi har sånn, ja, vi kan skrive føringer her, ja, fortsettelse. Vi har en, så dette er en digresjon, bare så det er nevnt. Vi har en. Vi har kapasitetsføringer, ikke sant? Ikke sant? Vi har policyføringer. Ting som er pålagt oss ut fra eksterne moduler. Eller personer, da. Og så hadde vi den siste, hva var den? Det er tøft, for jeg var først tidlig på mandag, skjønner jeg. Det var det vi kalte for logiske føringer, sant? Husker du det? Og vi har vært borte i en sånn logisk føring, husker dere den, fra lokasjon. Hvis vi bestemmer oss for å bygge et varehus, så har vi også transport ifra det. Logisk føring. Og det er ofte litt nyttig å tenke i de banene der, for da klarer vi å identifisere føringene litt lettere. For vi har jo teksten her, så vi må jo utifra teksten finne hvilke føringer vi har. Det er ofte den vanskeligste oppgaven når man driver modellering. Det er ofte det tøffeste punktet. Vi husker jo det også da, at vi hadde en relativt komplisert logisk føring. Det var ikke så enkelt å beskrive den matematisk. Så hvis vi skal identifisere nå, har vi noen kapasitetsføringer? Det er første spørsmål. Har vi noen kapasitetsføringer? Er det noe her som sier hvor mye vi faktisk kan, altså hvor mye kapasitet vi har? Kapasitet er da målt i timer her, sant? Ja.
Disse tallene her representerer en kapasitet, sant? Vi har 4000 timer tilgjengelig som kapasitet i første halvår. Dette er da regulære timer. Regulære timer betyr det med den arbeids... I antall årsverk, ikke sant? Det er de timene vi har tilgjengelig uten å bruke overtid. Sammen med den, 6 timer. Så vi har, ja, vi har en kapasitetsføring. En føring der har vi. Da har vi identifisert ei. Så det, da ei oppgave betyr vi skal beskrive den matematisk. Neste føring har vi noen flere kapasitetsføringer. Vi har denne maksimalt antall overtidstimer som vi kan bruke. Men er det en kapasitet? Okay? Eller er det en policy som har blitt tvungen på oss? Er det noen andre som har tatt det valget der for oss? Yep. Så det er ikke en kapasitetsføring, det er en policyføring. Så vi har en policyføring. Så før vi tar pause, så skal vi da vurdere, har vi en logisk føring? Det er liksom 10.000 kroners spørsmål da. Har vi en logisk føring her? Så, hvor mye vi produserer i... La oss se på i første halvår, ok? Av produkt B her. Så vi ser på første halvår her. Vi har allerede 50 i lager, sant? Så hvis vi produserer... Hvis vi produserer 450 enheter hvis vi produserer 450 enheter av produkt B i første halvår, altså hvis jeg la anta X1B er lik 450. Ok? Kan vi da, hvis den er sånn, kan vi da så må, får vi da et lager? Får vi lager her? Ser du at det er en sammenheng mellom det vi produserer og det vi lagrer? Det er en logisk sammenheng her. Enig? Vi antar, så blir i 1B, hvor stor? Jo, vi har 50 på lager, sant? Vi har 50 på lager. Vi produserer 450 til. Det blir 500, enig? Så selger vi 300. Hvor mye sitter vi igjen med? 200, sant? Vi selger 300 enheter, så vi sitter igjen med 200. Det blir sluttlagret. Dette er en logisk føring. For vi ser det at X og I er avhengig av hverandre. Og dette her er avhengigheten. Så ja, vi har en lagerføring i tillegg. Okay. Og det er da en logisk føring mellom lager og produksjon. Den er lett å gå glipp av. Ok, da tar vi pause, og så beskriver vi disse i neste time.